Dentro do gordinho. Vai para onde? Se for para aí, ok. Det är nog den bästa jakten vi har haft nu. Det är helt fantastiskt. Vi har smyget på knäa i åkern kanske 150 meter. Och så har vi väntat ut och det är bara helt fantastiskt. Geita lurer fælt på vad som sker. Och får pappa inte vill leka med. Stackars. Vi fick smyga oss in på cirka 140-150 meter. Och så när vi kom fram dit vi skulle så drog de av jorden. Borte blev de. Men lite tålmodighet det lönar sig som regel väldigt gott och efter 5-10 minuter så kom geita ut och så kom bocken efter tillbaka på det grønne jordet. Boken stilte seg opp nå, så hadde vi jo rigget oss klare med skyttestikkene og i sittende posisjon, så jeg følte meg veldig bekvem. Og det gikk jo virkelig veien. Den la seg rett med. Og det er en fin seksdager. Mørk i gevira. Den her gleder jeg meg virkelig til å titte på. Det er alltid fascinerende når du i bakgrunnen nå, så ser du det du snakker blir filmet et annet råd. Du kommer inn sånn på pass og hold mens vi sitter her og venter. Det er en bok det også. Han må jo passe seg litt, ellers så får han jo bli forgiftet.
flere. To. På samme hjulet. Det rått. Det her faen meg rått. Helvete. Det fantastisk. Vi sitter og prater. Vi har ikke hatt. Så sier Trond som filmer at Ole, det kommer et dyr. Og så kommer den bukken inn og skal overta det plassen til den som akkurat er som vi akkurat har skytt i. Og den lukter jo at det geit som drekt eller brunstig ute på plassen her. Så han blir jo værende og kommer nærmere og responderer litt på lokken. Helt fantastisk. Og så kommer han inn på 130 meter. Sitter vi akkurat samme sted som når vi skjøt den første. Nei, helt rått. Det noen ganger det bare klaffer skikkelig. Det her også en helt grei 6 dager. Det fantastisk fascinerende. Hva synes du, Trond? Hva er innenfor denne? Helt... Genialt. Det helt perfekt. Ansmygging av alt sammen var bare helt rått. Det kom jeg på. Fantastisk. Dette her nok den yngre broren. En 6 dager, men ikke, han veldig liten. Men, det har jo ingenting å si på en sådan morgen. Det jo helt rått, altså. Skuddet perfekt, da. Det konge. Fire, hva er det? Ja, det er bra. Det storebroren. Jeg så sinnssykt godt fornøyd med. Det den største vi har skutt her nå på hittil i år. Eller som jeg har skutt. Og vi så det på avstand at den bukken her var pen. Og da, at den var mørk i gevira og sånn. Og da har den også greit med perlinger og sånn. Og det er så sykt kult. Da sitter jeg plutselig med 2 bukker. Det ting går fort når det først skjer ting, så går det fort. Det vanvittig fascinerende greier. Den jakta her kommer jeg aldri til å glemme heller. Det var så kult. Den er stor i kroppen. Trond sa det i sted at den her er størrelse på. Jeg så at han var grom. Så det var kult altså, når det lykkes på den måten her.